Hallo og velkommen tilbake til en ny Hildurs verden. I dag skal vi se på en verden som jeg har kalt for Let's Build en gang i tida. Jeg kan jo begynne med det her huset. For jeg laget den verden her fordi at jeg ble med i Sioko. Men jeg ville jo selvfølgelig vise Arne Adexio at jeg kunne bygge. Så på den gamle serveren der, så ville jeg bygge et fint hus. Så jeg testet ut å bygge i denne verden. Og jeg tror jeg til og med har en video fra denne verden. Det er noe sånn der omvisning i heksehuset eller et eller annet sånt. så jeg har vist frem det huset her før. Adexio synes det var veldig koselig da. Så jeg tok og bygde på serveren, og så to uker senere så krasjet den serveren. Så, good job. Ikke tilpasset dverger, dessverre. Ja, du må hoppe. Doe derimot, veldig enkelt. Men ikke vasken. Og jeg tror jeg sa i den videoen der at det her var liksom favorittrommet mitt. Og jeg tror jeg var veldig stolt over at jeg hadde klart å bygge en dass, liksom. Her. Ja, er det en vei inn til tårnet, hvor det er klokke. Wow! Så avansert bygging har jeg aldri sett i mitt liv. Så, jeg vet ikke. Dette er en ganske random verden. Dette, vet ikke, dere som så Hilduriania-omvisningen min. Dere kjenner kanskje igjen det her. Dette er den ideen jeg har. Den ideen jeg hadde liksom til dere fjøsen som var der. For jeg bare drev å teste ut liksom diverse sånn byggegreier og sånn der. Ok, hvis vi skal ha veranda på denne siden, hvordan gjør vi det med taket? Og jeg vet ikke, det taket ser litt ymse ut. Jeg tror ikke det er noe inn... Jo, er det faktisk innredning? Å, dæven! Ikke så mye innredning. Men det er noe også. Å, dækeren, det var mye hunde. Hei. Dere har alle oransje band, ja, ok. Det er den trendige tingen. Hvordan kommer vi oss ut herifra? Oh my god. Det var et lite kjøkken her. Og det her er litt artig da, fordi at... Oh my god. Jeg kan liksom ikke huske å ha bygd det her. Det her er fra den tiden hvor det bare fantes røde senger i Minecraft, liksom. Og det fantes ikke teppet, så det her er faktisk blokket. Herregud, er det noe spennende her da? Oh! Badekar! Oh my god. Do selvfølgelig. Her er det til og med en vask. For liksom... For dverga, tenkte jeg å si. Sånn som meg. Ok, nå ble det litt gyre her. Jeg har også laget noen engler bort på der, jeg vet ikke helt. Hvorfor, men... De var da litt søte, egentlig. Ja, så noen båter. Oh, Gud. Jeg så noe, men jeg skal ikke vise dere det helt ennå. Det huset her tror jeg var meget stolt av når jeg først bygde. Og det er jo for så vidt fint da. Det er litt mye cobblestone, kanskje. Ja, sant det. Det her der er kattepersonbud. Det husker jeg. Katter overalt her. Liten stue. Å, Gud. Edderkopp på loftet. Jeg har for så vidt mye edderkopper. Er det enda et bad? De har et lite badekar, da. jeg tror det ble sånn standard at det er liksom bygd bad overalt. En liten hems med enda mer katte. Herregud. Her er et tomt rom. Ok. Ok, så det var jo et ganske fint hus. Det her har jeg et minne av å bygge, så jeg trykker det er noe innredning. Men det var også liksom sånn der, for å
teste ut, liksom. Og her, å, et skilt. Badeplass for de varmblodige. Det er vel for at det snør rundt omkring overalt, sant? Så du må være ganske varmblodig for å kunne bade der, da, logisk nok. Var ikke så mye spennende inne i huset her. Napp. Ingenting. Tenkte å si at dette huset har vel mer eller mindre samme stil som den der. Ja, egentlig. Tingen er at... Å, Gud, jeg ser... Jeg kjenner igjen noe borti der. Tingen er at jeg var veldig stor fan av Jogscast. Jeg tenkte å si når jeg vokste opp, men jeg var sånn 20 år. Og de snakket veldig ofte om gule tekanne, og at han, Simon, ønsket seg gule tekanne. Så jeg bygde en gul tekanne. Gul-ish. Fordi at den lavapølen her, jeg syntes at det passet jo perfekt å bygge tekanne på den. Og i og med at jeg ikke faktisk så på noe på nett for å liksom se hvordan jeg kunne bygge den og sånn, jeg var ikke så dum, altså. Ærlig talt. Og her har jeg bygd noe til lava, og den er jeg enda ganske stolt over. Bare for at det er en derpy ukle. Jeg liker den så godt. Herregud. Vi skal også opp på fjellet der, ta det med ro. Jeg ser også at jeg har begynt å bygge noe borti der. Ok. Men ja, her har jeg begynt å bygge en mur. Og jeg tror at min tanke var at jeg skulle bygge en by der. Men jeg kom ikke lenger enn til å begynne å bygge en mur. Og her lurer jeg på... Jeg har et minne om at jeg spilte inn en video herifra. Og der er verden korrupt borti. Ja, ja. Hvor jeg fikk brev ifra herregud, Stinetta, som jeg hadde høyt opplesning for en sånn der advent. Så det her var liksom det julehuset da. Det her for eksempel er hvor julenissen kunne lande, sant? Det der skulle bli et juletre. Vi har adventstjerna oppe i himmelen, tenkte jeg å si. Her har vi stue. Et lite kart da. Som ikke er ferdig utforsket, men den også. Lite soverom. Selvfølgelig har du en furnace eller to på soverommet. Veldig praktisk. Du holder i alle fall varmen. Det er en fyr som sitter her. Hva har jeg skrevet da? Sittende russer, ja. Ja, for han har på seg en sånn russerlue. Jeg vet ikke om dere ser det. Denne plassen har jeg glemt. Ja. Her har jeg begynt å lage en ku. Men jeg kom ikke så veldig langt, kan jeg nå si. Her har jeg et sånn lite slott. Jeg lurer på... Jeg tenkte å si, er det liksom... Den er sprengt opp en gang i tiden? Nei. Jeg vet ikke helt. Jeg tror jeg bare brukte denne verden for å teste ut en sånn byggeteknikker og sånn der. Oh my god. Ja, det er en ravine her. Greit. Jeg tror ikke det er noe interessant her oppe for å være helt ærlig. Du kan se. Nei, men vi kommer oss hit. Så her er jo en liten sånn... Jeg kommer ikke på hva det heter på norsk, men courtyard på engelsk. Litt sånn der gangstia imellom her. Altså, jeg vil jo egentlig sant, si at det her var litt søt da. Så det er helt ærlig. Her tror jeg ordnet noe sånn der... skyteøvelse, ja. Sett zombier i burene og skyt i vei. Skal vi prøve? Det begynner jo å bli natt nå, så... Jeg må nesten se hva jeg gjør, da. Ok.
det her da? Å ja. Ok. Jeg vet ikke helt hvor man skal stå han da for å skyte, men la oss bare fære litt nært. Der. Blir det lyset inn, tror jeg. Oi! Ok, det funket faktisk. Jeg er litt imponert over Hilde, 20 år. Jeg tror han andre blir litt verre å få tak i. Ser han ikke engang, liksom. Ok, la oss juks. Jeg vet ikke hvorfor han er så langt ned. Ta-da! Oh my god. Ok, jeg var faktisk litt genial. Jeg likte den. Åh, gud. Så ja, det siste vi kan se på er jo... Eller her er det også noe. Hva er det her? Her er det også noe som buegreier. What? What is this? Ok, så det en redstone-greie her. Ok. Ok, hvor langt går den her egentlig? Gode noen. Jeg kan ikke huske det som har gjort det her. Åh, der oppe jeg kjenner dem. Jeg er blind. Ok, greit. Ok. Så man skulle stå her, trøkk. Og så skulle det komme flere borti der, men det er ganske mange. Så skulle man drive og skyte på dem. Ja. Det blir ikke noe lys da, tror jeg ikke, når man liksom dreper noen av dem. Ok. Jeg har vært lei av å være dårlig. Men ja, jeg tror jeg eksperimenterte litt med liksom redstone og sånne her. Så var det til slutt dere oppå her. Fordi at jeg hadde en serieidé. Nemlig hvor jeg skulle sjekke ut texture packs. Så jeg hadde laget meg en plass da. Hvor man kunne se på de ulike... plantene, og blokkene, og utstyr, og ting og tang. Og tingen var at det har sikkert vært kjempemorsomt. Men jeg kom aldri i gang med det, og så kom det bare mer og mer og mer. Jeg ser de nyeste blokkene jeg har lagt til, vel kanskje det her. Men nå er det jo enda flere, liksom. Jeg vet ikke, glass panes, jo det har jeg her. Så det var kanskje ikke den dummeste ideen. Men det er alt for sent nå, på et vis. Jeg lurer på om det var oppå her jeg sprengte et hus en gang i tida. Vakttårn her, cirka. Ok. Så jeg tenkte at jeg skulle bygge noe her oppå. Greit. Hva står det her da? Står det også vakttårn? Port? Åja, ok. Så jeg tenkte... Jeg tror jeg kanskje tenkte å bygge en borg oppå her. Tynt tårn. Greit. Det er det blomster. Ja, nei. Så jeg hadde liksom en idé, men det ble aldri noe av. Men sånn er det. Man kan ikke gjøre noe med alle ideer. Men jeg hadde jo liksom gjort det grunnleggende. Så jeg hadde egentlig bare trengt å putte inn en texture pack, og så spille inn en video. Men nei da, tydeligvis ikke. Til minne om huset som en gang var. Prikk, prikk, prikk. Ja. Så jeg vet ikke, herifra ser man nesten alt som er bygd. Jo, man ser den sittende russeren der, og tårnet, slottet borti der. Ja, jeg vet ikke, det her er en litt rar verden, kanskje? Men jeg tror jeg lærte en god del til å bare fære hit og så bygge ting.
å teste ut, rett og slett. Og det er jo ikke sånn at jeg er noe sånn her mega flink bygger eller noe sånn, men jeg er ikke helt håpløs i alle fall. Og det tror jeg er mye takket å være den her lille verden. Tunnel? Ok, greit. Så jeg vet ikke. Jeg liker den her lille verden. Kommer du til å gjøre noe spesielt med den? Nei, mest sannsynlig ikke. Men det er artig å ha den for å kunne se tilbake. Og det var mange overraskelser når det kom til et sånt innredning og sånne. For det hadde jeg egentlig glemt av. Jeg ser også at det er noe lys borti her. Så jeg skal bare sjekke at jeg ikke har misset noe, men jeg tror ikke det. Jeg hadde vel sikkert en idé, kanskje. Et gresskar. Masse grisunger, ok? Hvorfor? Her er det villager, da. Hæ? Oh! Skal vi avslutte med å ta et bad? Men nå er jeg i creative, da. Men, er det noe hemmelighet under her, kanskje? Nå er jeg nysgjerrig. Oh! Jeg vet ikke. Det ser kanskje ikke sånn ut. Skal vi ta og gå i spectator? Og se. Nei. Ingen hemmelighet. Er det noe spennende under bakken her, da? Det er en spawner. Ellers så ser jeg ikke noe kult. Åja, det er en sånn glowing squid-fyr. Jeg begynte å lure hva F er det her. Så ja, takk for at dere så på denne videoen, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!